Dette å være i livet åpen for alt i kring, bunden med sterke røter til menneske og til ting, gi både hjerte og hender i omsorg som aldri svik, var det som ga mening til færa di, og let deg forkjenne deg rik. Og den som rik vil ha seg et hus som såleis bygd, at alle som hører til huset kjenner det godt og trygt, og såleis at framane gjerne kjem innom dørene der, og aukar den rikdom som finst der fra før, med alt det dei sjølve . Fattig var du, om aldri i livet du kjenne fekk, at mellom deg og dei andre levande straumar gjekk av tillit og varme, som styrkte kvart band som til livet deg batt, og let deg få kjenne, når alt blir gjort opp, at meir enn du ga, fekk du att.